Endelig, søndag 7. mai, en merkedag i Uniteds historie. Endelig en kamp og en runde hvor alt gikk vår vei. Vi dominerte, vi slapp ikke inn mål, andre resultater gikk vår vei. Og dermed er vi klare for Champions League neste sesong. Gratulerer til kvinnelaget, som også skal spille FA-cupfinale på søndag. Få med dere den, sendes på Viaplay og en av V-sportkanalene. Jeg har glemt å sjekke egentlig hvem av dem det er. Få med dere den. På United.no blir det en litt så større dekning av det. Det blir spillebørs, og det blir kommentarer, og det blir... Vi har mann utsendt på Wembley, så følg med da. Gutta! Ja, gutta. Altså, den starten der skulle jo egentlig vært at det var endelig 7. mai, søndag, merkedag, Champions League, bortimot i boks. Jeg skrev en lang kommentar om den på United.no. Positive dag var ikke positive dag på søndag, for å si det sånn. Jeg var gretten ganske tidlig etter at vi fikk en grei start. Og når baklengsmålet kom, så satt jeg og var misfornøyd med det meste gjennom kampen. Når det er sagt, 4 kamper igjen, 3 hjemme. Vi kommer jo til å klare det. Jeg er fortsatt overbevist om at vi kommer til å klare det, og jeg tror det også hjelper at vi har en hel uke før den første kampen nå mot Wolverhampton, og så har vi en hel uke da før siste, vi går inn i den siste uka hvor vi kan spille 3 kamper da mot Bournemouth, Chelsea og Fulham. Så jeg tror det kommer til å ordne seg, men vi skulle jo aldri latt det komme til dette her. Det er det som er så frustrerende. At vi så ut til å ha en kontroll og være på et nivå som var på et helt annet sted enn det vi har sett de siste ukene. Hadde dette vært den avslutningen vi håpet på, så hadde vi jo vært topp 4 sikkert allerede egentlig. Eller kanskje vi hadde trengt 1 seier på de siste 4. Vi skulle ikke vært redde i det hele tatt. Men nå har vi sett noen brister i dette laget, da. Now I am addicted to the only place I go. Jeg vil også legge til om West Ham-kampen, noe jeg ikke skrev om. Og det er Declan Rice. Noen av dere vil hate det jeg sier, noen av dere vil ikke hate dere. Synes det er interessant, men det er jo det der... Hvor er det vi skal bruke penger i sommer? Bjarte Valen skrev jo på United.no at de siste rapportene vi har fått fra flere ubekreftet kilder går jo på at Harry Kane mest sannsynlig blir kontraktstiden ut i Tottenham. Den saken ligger og ble skrevet på United.no onsdag. Gutta i Uno har hatt en lang prat om spissjakten, og det er derfor denne episoden her i dagsordenen først kommer torsdag, fordi vi trenger ikke å legge ut 2 episoder samtidig. Men Declan Rice mot United, helt fantastisk, bare så det er klart. Jeg har hele tiden sett for meg Declan Rice som et alternativ egentlig for Casemiro. Den der som skal balansere midtbanen, den som skal plukke opp og bryte motstanderens spill og bidra litt selv. Men jeg begynte i den kampen der å se, kan han være et alternativ sammen med Casemiro? Han har jo en herlig fysikk. Han er fortsatt ung. Han er vel 24. Så hvis du henter han, så har du det. Nemanja Vidic er så opptatt av sånne 7-årsspillere. Altså, du er sikret de i 7 år hvis de fungerer. I motsetning til for eksempel å hente en 30-åring, hvor sjansene for at de holder i 7 år er små. Og så er han en sentral midtbanespiller. Han er ikke spissen, og vi må jo egentlig ha en spiss. Men det er grunnen til at jeg nevner Declan Rice her. Det er bare det at... Hvis Harry Kane ikke kommer, vi aner ikke hva som skjer med Victor Osimhen. Napoli er vriende å forholde seg til, også på overgangsmarkedet. Vi har de pengene vi har, vi skal helst ha flere ting enn bare én spiller til sommer. Declan Rice blir jo også kjempedyr, men så er det det der med, ta Jude Bellingham som et eksempel. Ble gitt The Grand Tour of Old Trafford for noen år siden, valgte Dortmund. Forståelig egentlig, men altså, han hadde jo fått spilt masse også i United. Vært aktuell igjen for engelske klubber, ender opp i Real Madrid. Og grunnen til at jeg nevner Bellingham her er da selvfølgelig at jeg er overbevist om at Declan Rice hadde gått til United hvis United la de pengene på bordet som trengtes.
Han har alltid snakka om United med respekt. Det er sånn derre Ja, vi tapte 3-1 på Old Trafford, men det er flott å være her. Og Old Trafford er en kul arena, og United-fansen er gode, liksom. Så jeg tror han ville hoppa på United-skipet hvis han fikk mulighet til det. Jeg er ikke overbevist om at det er alle andre spillere i 100-millionersklassen som nødvendigvis hopper på United-toget. Og hvis du bare legger til hva er Declan Rice sine styrker, hva er det vi har hatt problemer med, hva er det vi har hatt problemer med når det har kollapsa denne sesongen her? Overkjørt på midtbanen, null balanse, ingen som klarer å ta tak. Casemiro har blitt altfor alene. Declan Rice ville jo bidratt i den delen der av spillet, da. Og jeg syns også at han har såpass mye offensive kvaliteter at jeg kommer ikke unna at det er spennende, men prisen selvfølgelig altfor mye. Altså 60-70. Da hadde vi begynt å snakke kjøp, kjøp, kjøp. Men 100 millioner pluss der sånn, det er jo altfor mye, egentlig. Men hvis du ikke får det du vil ha, førstevalg i andre posisjoner, så mener jeg at da skal vi være forsiktig med å gå ned på hylle 3 eller 4 og betale store penger. Da er det kanskje bedre å se til de andre posisjonene. Dette har jeg snakka om før. Og da åpner det seg kanskje muligheter på midtbane, og også for så vidt på keeperplass, som er interessante. Jeg snakka forresten også da med en, jeg har en kompis som er Westham-supporter. Tore Søyland heter han. Kanskje noen vet hvem det er. Aktiv på Twitter, jobber i Viaplay. Han har sett alle kamper Declan Rice noensinne har spilt for Westham. Og spurte han hva egentlig hans dom om Declan Rice. For jeg har ikke sett alle kamper til Westham denne sesongen her. Og han sier at han har denne sesongen så har det vært mye opp og ned med Declan Rice. Ikke god før jul, men god etter. Samtidig, pga. at laget har jo levert en skandalesesong, som han sier, i Premier League, så har jo hans prestasjoner også kommet under lupen. Samtidig så har han blitt klart bedre etter jul, eller etter nyttår. På en skala fra 1 til 10, denne sesongen gir han Declan Rice en 7-er. Forrige sesong ville han gitt en 9-er, og første sesongen der igjen, eller for 2 år siden, så ville han da gitt en 9-er også. Så fra 2 niere og ned til 1 sjuer fra Declan Rice. Og det er jo greit å ta med seg. Altså, Declan Rice har spilt en del flere kamper enn den mot oss nå, hvor han var god. Men det han sier, er at hvis du sammenligner med Casemiro, da, så hadde jo kanskje Casemiro var jo veldig god i en periode nå fram til han fikk disse suspensjonene. Mens Declan Rice egentlig har hatt en motsatt sesong, da. At når Casemiro har begynt å sikte for United, så har Declan Rice stått frem. Og når Casemiro var god for United, så var ikke Declan Rice like god for dem, da. Jeg syns ikke han er uinteressant, og jeg blir bare påminna på hvor god han kan være. 24 år, engelsk, kan ligaen, alt det der. Han er jo en av de minst sexy 100-millionersspillerne du ville fått. Altså, tenk på Osimhen, så spennende det ville gått inn i en ny sesong. Alle ville visst eller skjønt at Kane kommer i hvert fall til å levere én sesong hvis du hadde fått han. Jude Bellingham, nå går jo han mest sannsynlig til Real Madrid, men altså, alle ville bare wow, endelig, han ville til oss. Sånn sett ville Declan Rice vært kjedelig, men det betyr ikke at det ville nødvendigvis vært feil. Ute til venstre her sånn, så står det, tror jeg, en oversikt over hva vi skal snakke om i sendingen i dag. Og det har allerede stått litt allerede. Jeg skal gå gjennom og frikjenne, kanskje, mener jeg, Erik Ten Hag på én ting, og det er rulleringene. Jeg skal snakke litt om belastningen på enkeltspillerne i den forbindelse. Og jeg skal ta for meg sjansesløsinga. Hvem er det som har bomma på alle disse sjansene? Hvordan ser det ut? Vi skal ha litt spørsmål fra dere. Og vi skal se litt på hviledager og litt sånne ting. Hvordan det har slått inn. Men først så skal jeg fortelle. Jeg er jo så heldig at vi er en del av hva heter det, The English Football Writers Association. Så vi er jo da en del av de som kan få lov til å stemme i blant de engelske journalistene som jobber med fotball. Og jeg har da avgitt mine stemmer til årets spiller på både kvinne- og herresiden. Ta kvinnesiden først. Der kom jeg faktisk ikke unna en United-spiller. Og så skal det jo sies at jeg har sett nesten ingen andre kamper enn United-kamper denne sesongen her.
Så den er kanskje litt åpenbar, men når jeg begynte liksom å sjekke, så Oona Bhatia, mitt valg som Women's Player of the Year. Jeg blir aldri ikke imponert, dårlig setning, men jeg blir aldri ikke imponert av henne. Høyrebekken vår, som betyr så mye for det offensive spillet, og har så god kontroll på sin side. Bortimot verdens beste høyrebekk, uten at jeg skal liksom snakke nå for alle lag, men jeg kan ikke se, jeg ser for meg at hvert lag i hele verden på kvinnesiden kunne hatt henne på laget. Så Oona Bhatia, mitt tipp, mitt valg på damesiden, som er sendt inn. Jeg vurderte sånn som Kadir Shaw, som har gjort det veldig bra for City. Vraka, jeg synes Golden har vært god, men er ikke player of the year. Aston Villa har vel Rachel Daly, som er en superspiss. Altså, det er et eller annet med at Sam Kerr har vel ikke hatt den samme sesongen som før, selv om hun er liksom kjempegod, så dermed så endte jeg på Oona Bhatia, og United har jo tatt klare steg i denne sesongen her, da. Blant gutta, og her er liksom sånn greia mi, da, som jeg må begynne med. Jeg har aldri, etter at jeg fikk muligheten for, var det 4 år siden, eller noe sånt, stemt på en United-spiller. Jeg kunne gjort det, jeg kunne levert inn et United-navn hver gang, det er ingenting som stopper meg fra det, men jeg føler at når det engelske sportsjournalistforbundet eller fotballjournalistforbundet sier ja til å ha med oss, så føler jeg at vi har et ansvar om å ta det mer seriøst enn å bare egentlig liksom legge godviljen til med røde briller og velge United-spillere. Så jeg har aldri valgt en United-spiller. I år kunne det kanskje i teorien vært Lisandro Martinez, men han forsvant, og spesielt hvis han hadde storspilt og ikke vært skadet nå på slutten, slik at vi hadde topp 4. Det kunne vært Casemiro, men etter at han ble suspendert, så har jo han slitt med formen. Marcus Rashford hadde vært en åpenbar kandidat hvis han hadde scoret målene som igjen hadde fått oss trygt inn i topp 4 allerede, men han har jo stoppet litt opp, så det er noen sånne alternativer. Men utover det så klarer jeg ikke å finne egentlig noen åpenbare United-kandidater, så derfor har jeg måttet kikke bort. Og det som gjør det så spesielt da, som nordmann, det er jo at man kommer liksom ikke unna at det er liksom helt rart at to norske Premier League-spillere er en naturlig del av diskusjonen om årets spillere i Premier League. Harry Kane skåret masse for Tottenham, som har vært, ja, i beste fall OK pluss, middels, i hvert fall stort sett, og også hatt slitt mer etter hvert. Men jeg hadde hele tiden forventet at han kom til å score en del mål, og så skal det sies at Tottenham har kjempet om Champions League-plass til de siste ukene, før det har kollapset litt, og de forsvant egentlig ut av det. Arsenal har jo Gabriel Saliba spilt gode sesonger, altså det er flere gode Arsenal-spillere. Men det jeg endte ned på var egentlig da 2-3 navn, og det var Kevin De Bruyne igjen, Erling Braut Haaland og Martin Ødegaard. Og så bare lurer jeg på, er det norske briller? Er det ikke det? Men jeg klarer ikke å komme bort fra at vi er der, vi er på det nivået. Jeg har vært ærlig før om at jeg har ingen sans for Erling Braut Haaland. Jeg synes det er slitsomt med spilleren og fyren, og at han ikke er i United, og hele City-greiene misliker jeg sånn ekstremt sterkt i utgangspunktet også. Så jeg har egentlig prøvd å rettferdiggjøre for meg selv og kunne velge andre spillere. Fordi jeg forventet at Haaland kom til å score masse i City. Altså, City er et velfungerende maskineri, så jeg var mer fascinert av hvordan City sleit med å fungere og skape god nok stabilitet som lag med Haaland i ganske mange måneder. Men det var en City-supporter som jeg ikke bor så langt unna, som fortalte meg at han satsa 1000 kroner. Han satsa 1000 kroner på at Haaland før sesongen, før en eneste treningskamp var spilt, skulle score 35 ligamål. Han sa at oddsen på det var 118, og den kunne han nå cashe ut. Og da slo det meg bare, ja, alle forventer at Haaland skal score mye mål, men 118 i odds, da har du levert varene da. Og dermed
så blir det sånn, når jeg ser på Martin Ødegaard, som jeg mener har vært en av hovedgrunnene til at Arsenal faktisk har klart å holde sin stabilitet sånn noenlunde, og 15 skåringer, og er det 6-7 assist, helt vanvittig. Og jeg hadde ikke forventet dette fra Arsenal i det hele tatt, at de skulle klare å levere på det nivået de har gjort, eller den stabiliteten, og det med en nordmann som kaptein og ledestjerne. Så derfor så har jeg vurdert Ødegaard, og så har jeg vurdert Kevin De Bruyne, fordi jeg bare ser, altså som nå da, to dager siden skåringen mot Real Madrid, det er så mye moments of glory, for å si det sånn. Og han har jo motsatt av Ødegaard, 7 mål vel, og 15-16 assist, så det er liksom i stedet for x antall mål, eller 15-16 mål, så blir det altså motsatt for han, men mitt inntrykk er at Kevin De Bruyne har vært bedre før, og jeg har stemt på Kevin De Bruyne før. Han har ikke vært like god denne sesongen her, mer variabel, det har vært mer glimt, hvis jeg er litt sånn er tøff her sånn. Og derfor så kommer jeg ikke unna Dag Langerød, som ikke er noe glad i Erling Braut Haaland, stemte på Erling Braut Haaland som player of the year i Premier League. Take me home, når det gjelder topp 4-tabellen, jeg sa at jeg fortsatt har troa. Nå får dere forhåpentligvis opp disse kampene som er igjen for hvert lag, men jeg skal bare gå gjennom her sånn på det som er da. Altså, Newcastle har jo en Leeds borte, Brighton hjemme, Leicester hjemme og Chelsea borte. Jeg skjønner ikke, altså hvis jeg hadde lagt uviljen til, så kan jeg sagt at ja, Leeds har fått Sam Allardyce, og derfor så kommer Newcastle til å tape poeng der, men Newcastle har levert såpass bra, synes jeg, over tid, selv om de tapte hjemme mot Arsenal nå, at det er vanskelig for å se at de ikke slår Leeds borte, at de ikke slår Brighton hjemme, at de ikke slår Leicester hjemme, og jeg tror også at de slår Chelsea borte hvis det er nødvendig i den siste kampen for å komme til Champions League. Hvis du skal legge litt uvillig, så kan man si at i stedet for 12 poeng av 12 mulige, kanskje de får 10. Og dermed så ender jo de, sånn som jeg ser situasjonen, opp på enten 75-77 poeng. De klarer topp 4. Sånn som jeg ser på United, og det her er det mye hjemmeform, og det at vi nå får litt hvile som slår inn, og at vi tross alt så er West Ham-kampen sist, var unntaket. Altså, det vi har vært vant til har vært en god omgang, en middels eller litt dårligere omgang. Nå fikk vi to, eller en OK, fram til 0-1, og så resten dårlig. Jeg tror likevel vi slår Wolverhampton hjemme. Jeg tror likevel vi slår Bournemouth borte. Jeg tror likevel at vi slår Chelsea hjemme. Og jeg tror også at vi slår Fulham hjemme. Det er mitt utgangspunkt. Men hvis du legger uviljen til med United, så tror jeg da, altså, selv om vi har sett mer dårligere ut, så mener jeg fortsatt at det er vanskelig med 3 hjemmekamper av 4, og si noe annet, og bortekampen er mot Bournemouth, og si noe annet enn at du klarer minst 9 poeng, og det er det du trenger. 9-12 poeng. Det er, jeg kan ikke skjønne helt, eller jeg blir veldig overrasket hvis United kollapser som noen nå frykter, og derfor så er det, hvis du får 9-12 poeng, så er det jo sikret Champions League, men da ender du på 72-75 poeng da. Så kan man også se på Liverpool, 3 kamper igjen. Leicester borte, Villa hjemme, Southampton borte, seier, seier, seier. I beste fall for vår del kanskje en uavgjort i en av disse bortekampene, men jeg sliter med å se det, men da kan du få, da kunne du fått 7-9 poeng, men da er de på 68-71, og da er du jo bak United, som da antageligvis har tatt 9-12. Og så Brighton. Nå tapte Brighton 5-1 hjemme mot Everton. Hvor kom det resultatet fra dere? Hallo! Jeg fikk sjokk. Jeg følte ikke med den kvelden. Og så gikk jeg inn på mandag, og så gikk jeg inn og kikker, og så ser jeg bare, wow, 1-5 for Brighton hjemme mot Everton. Men det sier jo litt om det er et ungt lag hvor ting kan slå litt forskjellig ut, da, uansett om de har noen utrolig sterke grunnprinsipper. Men for Brighton har så tøff avslutning uansett, at jeg, selv om jeg forventet seier mot Everton, så tror jeg de ville tape borte mot Arsenal, jeg tror de ville tape borte mot Newcastle, og jeg tror de ville tape mot Manchester City. Da. Så jeg har liksom avskrevet de lenge siden. Så det er Newcastle, United og Liverpool som kjemper om det. Newcastle kommer til å klare det, det er jeg overbevist om. Og da er det opp til oss om vi klarer disse 9 poengene vi trenger. Jeg kan som sagt ikke skjønne hvorfor ikke vi skal klare det, når avslutningen er Wolverhampton, Bournemouth, Chelsea, Fulham og 3 av de på hjemmebane. Kan jeg også legge til at, hva det er for noe, oddsen
Oddsen for United i topp fire er 79,49%, selv om situasjonen er som den er. Det er da har man en ganske god sjanse i utgangspunktet, da. Og så vet jeg at vi har rotet noen par kamper, men 79,49% ifølge Skybets sånne, hva heter det nå, datamodeller. Jeg spurte også, bare for å kunne få litt mer ro i sjelen, kunstig intelligens, om vi kan bli topp 4. Men fra Deep AI så fikk jeg tilbake at blir det topp 4 på United? Og så svarer det, det er usikkert. Prestasjonene til United har vært ustabile denne sesongen, og de må avslutte sterkt. Det er nok helt riktig, Deep AI, selv om jeg ikke er så imponert over svaret. I was born to be United. En av grunnene til at vi ligger der vi ligger nå, det vil si at en av grunnene til at Liverpool plutselig har håp, og vi i større grad er blitt mer usikre, det er jo sjansesløsingen. Altså, det har vært sjanser nok i alle kampene vi egentlig har avgitt poeng til å ta poeng. Derfor så legger vi nå på en plakat over her sånn. Dette er alle Manchester Uniteds sjanser skapt i de siste 10 kampene, hvor XG'en, altså expected goals, er 10% eller mer. Og da kommer det opp, hvis ikke jeg har helt feil her, med å huske helt feil, 44 sjanser har vi skapt i de siste 10 kampene, som har en sjanse for scoring som er 10% eller mer. Så skal det jo sies at det er mange mål som scores lavere enn det også, og det er ikke så uvanlig det. Det er også ganske vanlig å bomme på en del sjanser som har 10 eller 20 eller 30 og 40 eller mer enn det. Men her har du også oversikten over Uniteds sjanser skapt siste 10 kamper, og den øverste ser dere Antony, 72% mot Forest. Fernandes, en 52% sjanse mot Tottenham. Van Bissaka, 48% mot Everton, og så videre. Det er jo en del sjanser, 44 stykk. Og så kan vi bare begynne å se hvor mange er det egentlig av disse her som har scoret. Jeg vet ikke om dere husker det. Noen av dere vil huske, i hvert fall de første. Det er vanskelig kanskje å få summa hodet når det er så mye etter hverandre. Men ja, ok. Jeg legger på en ny plakat, og det røde er scoring. Dere husker da, Antony 72%, det var returen borte mot Nottingham Forest, scoring. Fernandes, den nummer to her, den ble jo ikke scoring. Det var mot Tottenham, men den tunnelen, og så den avslutningen som gikk i tverlegger ut. Og Van Bissaka, jeg vet ikke om dere husker det, altså dette var Everton-kampen. Kommer en retur, 3-4 meter, hvor han på et eller annet merkelig vis ikke klarer å få stokka beina rask nok til å sende ballen utenfor på det som skulle vært et klart mål. Men så har vi Dalot, den fjerde for 47% borte mot Forest. Det ble scoring. Martial også mot Everton, nummer på femteplass der, er også scoring. Og så har vi to Rashford-scoringer mot Tottenham og Brentford der, men ellers så er det masse bom. Altså se, og det som er spesielt her er, du kan jo bare se på West Ham da, du har Martial, hadde jo to sjanser her inne mot West Ham i sluttminuttene, og det er jo da forskjellen mellom 0 og 1 poeng. Dere kommer til å se Brighton sjanser nede der, dere husker første gangen mot Brighton, det er forskjellen mellom 0 og 1 poeng, og kanskje 3 hvis du hadde tatt ledelsen i den kampen. Du har Tottenham-kampen, da har du Bruno Fernandes som kunne avgjort ved å sette 3-1 med den der 52% sjansen sin, du har andre sjanser lenger nede der. Og det er dette her som har vært problemet vårt. Og her er altså lista. Disse har bommet, disse er syndebokene. Så er det er mange som mener veldig mye om hvorfor vi nå ikke ser helt ut som det samme laget som vi ble kjent med i januar og februar og for så vidt mars. Det blir gjerne nevnt, at, også fra eksperter, at det er, jo en, det er en kombinasjon av alt. Og det handler om tett kampprogram, skader, ja, fotball-EM kan det være, det blir jo nesten aldri brukt som argument lenger, men det må tas med, mener jeg da. Men så er det som, et sånt greie som har blitt nevnt, og det er belastningen på spillerne. Og det fikk meg til å gjøre en sjekk. For jeg har ikke helt sittet med, altså, for å si det på en annen måte, jo,
Jeg har inntrykk av og til at vi har kjørt hardere i noen av cupkampene enn det var kanskje nødvendig. Men samtidig så sitter jeg og tenker, hvis du bare tenker veldig fort, ja, men Malaysia har jo spilt en del på venstrebekken, selv om han ikke er førstevalget der. Altså Maguire og Lindeløf har jo fått sine kamper på stoppeplass. Altså Dalot og Wan-Bissaka bytter på der. Fred har spilt en del på midtbanen. McTominay har spilt en del på midtbanen. Garnacho har spilt en del, Sancho har spilt en del, Martial har jo vært borte, men da har Vegas også. Det er fordelt på ganske mange spillere. Så min greie ble bare å se på, ok, vi har spilt 57 kamper så langt denne sesongen her. Og nå legger jeg på plakat her. Det er 5130 minutter med fotball. Og så begynte jeg å se på prosentvis hvor stor belastning av totalen har det vært på enkeltspillere. Og det som viser seg med en gang, det er jo to spillere som er godt over 90%. Det er mye. Og det er, den ene er jo Bruno Fernandes. Den andre er David De Gea, som er mer enn naturlig. Men det som gjør det litt spesielt med Bruno, er jo at han er jo en løper. Altså, han løper jo også når du leder 3-0 på overtid. Så gir han alt. Så han er et spesielt tilfelle. Og 92% er nok høyere enn det det burde vært. Men så ser man litt nedover her. Rashford spilt 79% av alle minutter for United. Og så går det til nummer 4 på lista. Casemiro spilt 68%. Og da er vi nede på totalen av en sesong. Og så vet jeg at han har vært ute i 7 kamper og kom i gang litt senere. Men av totalen denne sesongen her, så har jo Casemiro per definisjon, og da er det med alle cupkamper og absolutt alt, spilt 2 kamper og så ut en kamp. 2 kamper, ut en kamp. Det er 68%, eller det er jo 66,66% er jo det da. Og Martinez, som er da, da er vi plutselig ned på nummer 5, også spilt 66%, altså 2 av 3. Og så kommer du videre nedover. Du skal ikke så langt ned før du er på Antony, som er definert som et førstevalg, men har fortsatt ikke spilt mer enn 56% av alle Uniteds kamper. Og det som er spesielt her også, det er at United har brukt 22 spillere, har spilt 20% eller mer av alt. Og jeg trekker frem det nå, for det vi har en sammenligning her. For det, en ting er det, hvordan United har gjort det, men Manchester City da, som har spilt noen få kamper mindre enn United, bare noen få kamper, altså, for det sier seg til selv, City har jo spilt, kom seg helt til Liga Cup semifinalen, fortsatt med i Champions League, er fortsatt med i FA Cupen, kjemper i ligaen, så det er ikke så stor forskjell. Vi hadde en ekstra mellomrunde mot Barcelona i Europa League, men ellers så er det jo ganske likt. Og så ser man da på City her. City, der er Rodri og Ederson over 80%, men hvis du så begynner å se belastningen sånn videre, så er det da Haaland har spilt 75% av alt, Gündogan 70, De Bruyne 70, Akanji 70, Bernardo Silva 67, Grealish 66, Ruben Dias 64. Så de har altså 9 spillere som har spilt 64% eller mer. Altså det er jo tøffere belastning på City-spillerne enn på United-spillerne sånn generelt. Altså de foretrukne elveren har vært ofte reaksjon enn det har vært egentlig for United, hvor det har vært et par unntak som skiller seg veldig ut, og da med Bruno, som på en måte kanskje det unntaket som på en måte kanskje Bruno kunne vært brukt annerledes, i hvert fall kanskje forsøkt annerledes enn det han har gjort for oss. Det skulle jo på en måte kanskje holde bedre da, selv om jeg synes han har kommet ganske bra ut av det. Men også ta med Arsenal, det er selvfølgelig helt annet nivå. Altså, vi har spilt 57 kamper denne sesongen her, Arsenal har spilt 46. 11 kamper forskjell, altså da begynner du å få, det er 1000 minutter, det er 1000 minutter forskjell. Men hvis du ser her på Arsenal og den største bruken her, så altså er det jo Gabriel 93%, Xhaka 85%, Saka 85%, Ramsdale 83%, Martinelli 82%, altså veldig mye de samme spillerne om og om og om igjen. Og hvis du da ser på de tallene, minuttene står i parentes her, 3800 minutter på Gabriel, 3497 på Xhaka, 3400 på... Altså, dere ser alle over 3000 her, da. Og så ser du det samme på City, og det samme på United. Så kan man ganske lett argumentere for at det er ikke sånn at belastningen over en hel sesong er noe spesielt verre for United-spillerne. Min påstand er derfor
Jeg veit at dette kan være litt mer sammensatt, men min påstand er at det er det tette kamprammet, altså 57 kamper kontra Arsenal 46, det utgjør en forskjell. Skadene i denne sesongen her, den første til Ten Hag, den første med nytt treningsregime utover i sesongen, uheldige skader også, et par av de, men noe som må forventes når du har 20-25 spillere. Skadene har påvirka alt dette her. Jeg syns også VM er undervurdert, men jeg er litt usikker på hvor riktig det er å snakke om at det er den manglende rulleringen av laget. Jeg tror mer det handler om kvaliteten på laget og troppen og det som da kommer inn i større grad. Og det er hvis du da sammenligner med City, hvordan kan City reise til Real Madrid og dominere nå? Hvordan kan City og Liverpool eller andre vinne 9 kamper på slutten? Altså, jeg tror det handler mer om kvaliteten og slitasjen pga. antall kamper enn nødvendigvis rulleringen. Da. Jeg syns den blir for enkelt. Og så er det, skal det sies her at her kunne vi sikkert få delt opp enda mer. Jeg kunne, ok, dette er belastningen totalt, men hva med belastningen etter jul? Alle veit jo at vi har spilt kamper 2 ganger i uka helt fram til nå. Og da vil det kanskje endre seg lite grann. Men altså at Casemiro ikke burde kunne være god nå for United, den kjøper jeg ikke. Eriksens skade syns jeg er mye, mye mer sånn der åpenbart. At når du har fått en lang skade, og så skal komme tilbake og levere stabilt, det er mer forståelig at det ikke går, da. Men likevel så fører jo det meg tilbake til utgangspunktet mitt. 57 kamper er ekstremt mye. Det er tøft for et lag med en ny trener som skal gjøre noe nytt, trene på en annen måte. Men skadene har ikke hjulpet oppi dette her, og de har kommet over hele linja. Altså Varane har vært ute, Martinez har vært ute, Shaw var vel til og med ute en liten periode. Casemiro var jo suspendert, Eriksen har vært skada, McTominay har vært skada lenge nå, Garnacho har vært ute, Martial har vært ute, Sancho har vært ute. Ja, og Rashford til og med var jo også ute noen få kamper der, sånn. Så der tror jeg forklaringen ligger mer, og derfor så er jeg villig til å frikjenne Ten Hag. Når jeg ser disse tallene her, og når jeg på en måte har prøvd å tenke gjennom det i litt større grad enn jeg føler kanskje veldig mange gjør, da. I forlengelsen av dette her også, så må jeg også nevne en ting til. Og det er for moro skyld. Altså det er jo sånn der, jeg sier for moro skyld, hva skal jeg si. Noen sitter og spiller FIFA på kvelden, da sitter jeg og koser meg med stats på United. Og jeg begynte å kikke gjennom alle kamper United har spilt denne sesongen her. Hviledager fra den ene kampen til den andre. Og så sammenligna jeg med hviledagene for motstanderlaget til samme kamp. Og det jeg kan si, at nå har United spilt noen og 20 kamper på rad hvor vi aldri har hatt en hviledag mer enn motstanderen. Vi har alltid kommet ut på feil side eller likt. Det er også noe jeg tror må tas med her. For når det kommer til the business end of the season, som vi snakker om, og du hele tida, eller for ofte, møter lag som kommer med flere hviledager, og av og til veldig mange flere hviledager, så er det vanskelig å tro at ikke det slår ut på et eller annet tidspunkt gærent. Og forrige gang United hadde en dag, eller forrige dag United kom bra ut av dette her, var mot Leeds tilbake i, jeg husker ikke, januar-februar. Og så var det 3 ganger i januar mot Charlton og City hjemme. Da hadde vi også en dag mer enn City og Palace den gangen, da. Over en hel sesong så er det 9 ganger, og da er noe Omonia, Nicosia, Sheriff og alt sånt med der. 9 ganger i løpet av denne sesongen her hvor United har hatt flere hviledager i motstanderen. Veldig mye av det var tidlig, et par av de var mot Omonia og Sheriff. Mens veldig ofte så er det vi som har kommet gærent ut, da. Så enda et lite sånn poeng inn i den der belastningsgreia, da. At når United-spillerne kan ha sin belastning, men når motstanderne hele tida kommer til kampene mer uthvilt, så er ikke det nødvendigvis bra. I hvert fall ikke når det skjer gang etter gang etter gang etter gang. Morten Markussen har sendt meg en mail om Jadon Sancho.
Han har en tysk kjæreste som fortalte at det ble nevnt på radio, tysk radio, at Jadon Sancho kunne være aktuell for en retur til Borussia Dortmund. Jeg kikka litt på det, Morten, og Süddeutsche Zeitung var vel de som nevnte det først. Og de er vel en avis man faktisk skal ordentlig lytte til. Altså Bild og et par andre er jo tabloider som kanskje ikke er like pålitelige til enhver tid, for å si det sånn. Men Süddeutsche Zeitung er jo ikke den verste ryktemakeren. Så det betyr nok at det kan være noe i at Dortmund kunne tenke seg han tilbake her. Men seinere så kom det jo også da, Morten, at noe som både Sky, tyske Sky og Sport1 nevner, at problemet her er jo, og dette gjelder jo veldig mange andre United-spillere til sommeren, lønna hans. Lønna ligger vel på 250.000 pund i uka til Jadon Sancho, og det er vel ikke noe Dortmund skal betale, så da må enten spilleren tenke at han må dit for enhver pris, og er villig til å gå kraftig ned i lønn. Og så må jo da Dortmund også legge en enorm sum på bordet, da. Og jeg mener, hvis ikke jeg husker, nå kan det, nå var det et år siden jeg kikka sist på Dortmund nærmere, jeg mener at de har en sånn, kan det stemme at de har 30 millioner pund eller noe sånt som topp overgangssum? Og jeg sliter med å se at United selger Jadon Sancho for 30 millioner uansett om han har slitt det nå. At det er lettere å fortsette med han og jobbe videre med han og håpe at man får han på et enda høyere nivå. Lars Thommessen har også skrevet til meg om Casemiro. Han mener at han lever på grensa hele tida, og det var vel Brighton-kampen hvor han fort kunne fått rødt igjen. Og at han sklitakler for mye i hans øyne. Og så lurer han på, er det liksom medspillernes skyld, eller er det pga. at de da er ute i posisjon og han må rydde opp, eller kan det være litt for tunge bein på Casemiro og sånne ting? Nå har jeg akkurat snakka om at Casemiro har jo bare spilt 68% av kampene våre. Han har jo også hatt 7 kampers suspensjon i år, så jeg klarer ikke helt å kjøpe at Casemiro nødvendigvis skal være tom for energi eller tom for futt i beina sine, selv om han er og pluss 30. Og han bekymrer seg litt for det. Jeg bekymrer meg ikke så mye. Jeg tror det handler mye om hvordan United ser ut. Altså, Casemiro var jo gigant bare seinest for, ja, hvor lenge siden er det nå? Jeg går litt sånn surr her, men han var en gigant for halvannen uke siden når vi slo Aston Villa. Hvor i en kamp hvor jeg følte at United hadde mye mer kontroll over kampen. Det var vel en kamp også med Sabitzer fra start, Bruno på kant på høyre. Og du på en måte hadde flere til å kanskje beskytte egen halvdel, flere til å hjelpe Casemiro. United fikk jo også kampen inn i sitt spor når de tok ledelsen. Så jeg er nok mer der at jeg tror at det handler om stil. Men, Lars, altså, hvis du ser på, det må jeg gjøre selvfølgelig, hvis du ser på hva Casemiro de siste sesongene, siste sesong før han gikk til oss i Real Madrid, så fikk han, altså Casemiro, for Real Madrid og Brasil 21 gule kort. Altså 21 gule kort for Real Madrid og Brasil. Og det er da i La Liga for Real Madrid, åpenbart. Og det var 16 av dem som var kun for Real Madrid. Det er ganske mye på én sesong, altså. Det sier litt om stilen hans. Selv om han har overbevist oss med et enormt pasningsspill, one-touch-spill, og være egentlig enda en person som kan spille fri spillere, så er det sånn derre Denne mannen her har takla og kommet litt for seint allerede ganske lenge, da. Og det som er med United, er at han hadde jo 2 gule fram til 27.12. Og resten, med altså 2 røde og de 10 gule, er kommet etterpå på 26 kamper, altså. Men han hadde kun 2 gule på de første 26. Og da er vi tilbake igjen. Hva har skjedd med United? Jeg tror kanskje Casemiro, altså man kan få ytterpunkter, men at han er nok mer nærmere noe midt i der, eller litt over, at vi må akseptere at det blir en del gule kort. At han av og til tar den taklinga som skal rydde opp. Selv om det kan bli et gult kort, og det handler litt om å sette kanskje en standard og vise hva som skal til, da. Men det forsterkes, det negative, når United taper mot Westham og det taper mot Brighton, eller gjør det dårlig. Så tror jeg det er fort lettere å se på en måte, ok, hvordan funker egentlig det. Men jeg legger det mer på lagtaktisk enn på Casemiro. Jeg tror ikke han er ferdig enda. Jeg tror det handler om å
bygge rette konstellasjoner rundt han. Og så kom han ikke unna det vi har vært gjennom nå. 57 kamper. Masse skader, endringer på laget, og hele veien. Det er jo sånn, jeg vet ikke, husker ikke helt om vi har sagt det eller ikke, men Erik Ten Hag har aldri spilt med det beste laget sitt.